Vi har med oss Liv Jorunn Håker i studio. Og Liv Jorunn, hva slags musikk er det du spiller? Spiller popmusikk, kanskje. Det er singer-songwriter-stilen. Det er min egen musikk. Det jeg liker å skrive om, og melodier som jeg synes klinger bra. Det er den musikken jeg spiller. Hvor lenge har du holdt på med musikk da? Siden jeg var så stor hele livet. Og musikken har vel kanskje utviklet seg en del i løpet av året. Og hva har du startet med, og hva har du stått an i dag i forhold? Ja, jeg startet hjemme i stua da, med pianoet og sang i lamme søsteren min og mor min og sånn. Og så gikk det noen år, så fikk jeg meg en gitar til jul, og da startet jeg for alvor da. Så jeg går innom rock og folkemusikk, og i det store det hele, så popmusikken er vel det som jeg havner ut på, så jeg trives best med. Hva er målet ditt med musikk? Målet mitt er vel egentlig bare å kunne skrive, få musikken min ut, så folk får høre den. Og kanskje noen liker den, og jeg har lyst til å kjøpe en plate. Så godt å vite det. Sånn så når det gjelder publikum, sånn, har du vært ute og spilt noe, eller holder du på i stillesiden nå? Akkurat nå så holder jeg bare på for meg selv. Dette materialet her som jeg holder meg nå, det har jeg vel egentlig aldri framført offentlig. Men jeg har stått mye på scenen i andre sammenhenger da. Forbilder da? Har du noen spesifikke forbilder som du ser opp til? Det er vanskelig å svare på. Mange artister innenfor den sjangeren som jeg holder på meg selv. Det er mange veldig bra norske band for tiden. Og jeg blir inspirert egentlig av veldig mye forskjellig, så det er litt vanskelig å plukke ut én ting. Hva du ser deg selv om 5 år når det gjelder musikk? Forhåpentligvis så har jeg kanskje gitt ut en plate med mitt eget materiale. Det vil tida vise. Og helt til slutt, så bruker jeg å spørre mange om det. Hvorfor meldte du deg på Talent 2005? Fordi det så veldig spennende ut, og en mulighet til å kunne gjøre noe med mitt eget stoff. Da skal du få lov til å fremføre låta di. Her er låta Who's Loving You. Vær så god.
Det är du som bestämmer vem som ska vinna Talent 2005. Vill du stämma på Föss med låta Sweet Love, sänder du Talent 1 till 1900. För Rune Unnhjem, Don't Love You Anymore, Talent 2 till 1900. Not Necessarily med låta Heaven, Talent 3 till 1900. Silje Helle, This Pleasure Stays, Talent 4 till 1900. Inge Åkerö, Try, Talent 5 till 1900. Liv Jorunn Håkar, Who's Loving You, Talent 6 till 1900. Shrimp, Anything I Can Do, Talent 7 till 1900. Och Late November, Time Passes By, Talent 8 till 1900. Du finner alle deltagerne sine låter og informasjon om hvordan du kan stemme fram din favoritt på nettposten.no. Vi ønsker alle deltagerne lykke til!